Soldaten han kom hjem ifra krigen igjen, og hans kleder var rivna i tu. Det første som han spurte om da han var kommet hjem, var om hans kjærest hun levede ennu. Soldaten han fikk ennu brevet i sin hånd, og da ble han så inderlig glad. Men i brevet stod det skrevet over elskovsens bånd, at hun haver en annen kjær. Soldaten han la sadelen på gang, ja, sadelen på gangaren den grå. Og så red han så fort som en fugl kunne fly, inntil han brure huset kunne gå. Og din kjære skal svømme ut.